nå har vi sett hvordan vi kan lage en alternativ ribbe til jul, men nå skal vi se hvordan du kan også lage en alternativ til reinsdyr. Hva er det du gjør for noe nå? Ja, da er vi klare med å steke litt reinsdyr. Starter med fileten i panna, så de får tid til å hvile seg etterpå, mens vi tilbereder sausen, som er en rask variant. Og dette er ytre eller indre filet? Eller? Ytre filet reinsdyr, fra Røros. Varm panne, bare litt olje. Så de får lov til å svi av seg for å danne en steikskorpe. Så tar vi på litt urter og smør etterpå. Tar vi litt sjalottløk i panna. Vi tar av på litt tørka sopp. Litt sherry. La det få lov til å stå og svisse seg litt grann først. Så skal vi helle på fløte. Her har jeg poteter, små nypoteter, eller om man kjører norske små varianter av poteter. Riktig ikke at de er små. Koker de opp, og skal vende inn litt urter på det her etterpå. Da har vi fått en fin stekeskorpe. Det vi nå skal gjøre er at vi skal glasere dem med litt smør og urter. Ta opp rosmarin og hvitløk. Så vi har på litt smør, og skal vi la det stå og dryppe. Sånn, da har vi fått smør i panna sammen med urtene. Du kjenner allerede nå at dufta kommer ganske godt. Det er veldig sterk rosmarin i duft. Timian nå er et veldig godt alternativ her. Rosmarin er en veldig kraftig urt. Hvis man ønsker, så kan man også ha dette noen minutter inn i ovnen nå for å steike seg ferdig. Ellers kan du ha det på den temperaturen her og la det passe på å få det ikke for mye stekt. Nå kan du se at sherryen har redusert seg helt vekk. Da heller vi på fløten. Sånn. Ja, da er vi klare med soppen. Trakantreller, varm panne. De trenger ikke så mye tid i panna, eller? Nei, det går veldig kjapt. Kjører vi på. Her er det rosenkål med litt smørvann. Poteten er akkurat helt vannet. Litt salt. Ser du soppen har begynt å bli klar allerede? Vender vi inn litt spinat, det er det siste vi gjør akkurat når vi legger opp. Da er vi klart å legge opp. Rosenkål med løk og gressløk. Her. Potet. Så er det trakantrellen. Her er trakantrellen med litt spinat. Sånn. Så er det rangering av kjøttet. Gjerne litt salt og pepper på. Så kommer sherrysausen. Eller skum. Eller skum, ja. Vi har kjørt den opp litt med stavmikseren. Så har vi litt tyttebær ved siden av. Så da er det egentlig klart til å servere. Bon appétit.